I dag skal norske youtuberer kjempe om livet sitt og æren sin i Hunger Games Simulator. Har du sett Hunger Games? Ja. Så du vet hva det går ut på. Kan du gi en kort forklaring hva det handler om? Det skyter folk for å overleve. Ja, veldig fint. Dette er nettsida, ok, jeg vet, først og fremst, dette er veldig tungt inspirert av Onus Anus, bare så det er sagt. Vi skal fylle ut, jeg vet ikke hvor mange det er, 24 norske youtuberer-ish, som skal bli simulert til å slåss mot hverandre. Yay, karantenetid. Ok, hvem vil vi ha først? Jeg vet ikke. Kom an, norske youtuber. Nelly. Nelly. Ja, Nelly er bra. Nelly. Så må man finne et bilde av Nelly. Ok, ny youtuber. Da blir vi på en måte på laget til Nelly. Du har Markus, og så har du Ole Johannes. Ja, vi tar han Ole Johannes. Ok, vi kommer tilbake når vi har fylt inn alle disse folkene, for det er ganske mange folk. 1, 2, 3, hopp. Om jeg klarer. Image. The freak. Må vi fikse alle bildene nå? Ok, to sek. Vi fikk da endelig til, helsike. Noen av bildelinken var ikke godkjent, så man måtte finne nye. Men her har vi Nelly, Ole Johannes, Amalie Olsen, Randulle. Jeg tror det kommer til å komme langt. Det var, ja. Agnetes, Nerd Rocks, Mina Jakobsen, Herman Dahl. Jeg vet ikke hvorfor de kom på lag, men det er sånn nå. Sara Høydahl, Sandra Toen. Toen? Ja. Og så kjæreste par Isabel Eriksen og Erik Sæter. Very good. Dennis Vareide på lag med Prebz og Dennis. Det blir ganske spennende. Martine Lunde og gode Heine Berntsen. Ole Vold. NRK 4. etasje. Karina Talling og Stina Talling. De kommer til å kille denne her sesjonen her. Ja. Og til slutt har vi Tobias Måland. Thea, som ble Postman Pat sin katt, fordi vi fant ingen bilder av Thea som godkjente. Og Bob Kåre ble et fint lite skjelett da. Jeg ser litt obvious at jeg og Bob Kåre skal vinne. Jeg vet ikke da, men huks, det er bare en som kan vinne. Det er bare en som står igjen. Proceed. As the tributes stand in their podiums, the horn sounds. Isabel Eriksen runs away from the... What the f... Kurnukopia. Erik Sæter springer inn i midten og gjemmer seg. Wow. Randulle springer vekk. Heine Berntsen. Rips av mace. Hva faen er mace? Ok, da kommer det å bli en sånn oversetting underveis her. Stridsklubbe. Ok, Heine Berntsen tar en klubba fra Murder Rocks. Wow, damn. Stine Talling springer. Karina Talling springer. Ole Johanne springer. Sandra Toen tar en sigd fra inn i denne greia. Martine Lunde springer vekk med en lighter og noe tau. Kanskje hun skal henge seg, kanskje hun skal henge noen andre. Tobias Måland springer vekk. Fuck, feig. Denne svaret springer vekk. Mina Jakobsen stabber Amalie Olsen når hun står med ryggen til. Damn! Er Amalie død allerede? Jeg vet ikke. Mina Jakobsen, that's some ugly moves, man. Bob Kåre tar et skjold, Herman Dahl og 4. etasje. Kjempe om en bag. 4. etasje gir opp og stikker. Ole Vold springer vekk. Agnete. Ah, Agnete brekker nasen til Sara Høydahl. For en korg med brød. Nelly henter en sånn trident. Vi sier bare det. Thea, du springer også vekk. Pussy, er ikke det? Jeg gir jo en pussy. Prebz og Dennis springer vekk. Og Tobias springer vekk. Du er jo ekstra pussy da. Ja, begge meg springer vekk. Proceed. Dag 1. 4. etasje. Oi. Brekke nakken til Dennis var deg i stillhet. Oh my god. Dennis. Jeg tenkte farmen skulle få han til å ha skikkelig overlevelsesinstinkt. Men dette her, nei. Erik Sæter tenker på huset sin, på heimen sin. Du ser at han gjør det. Du ser han bare. Åh, jeg savner huset mitt. Tobias øver på bågeskillsene sine. Han skyter med pyr og båge. Jeg vet ikke hvordan han fikk tak, ja, men... Ole Johannes søker etter... V. Karina Talling henter frukt fra et tre. Bra jobba. Bob Kåre stjeler fra Isabel Eriksen mens vi ikke ser. Bob Kåre! Woo!
Wow, you are mean boy. Anyway. Thea, Tobias Molland, Herman Dahl og Martine Lunde storme Agnete sin kamp mens hun jakter. Hvorfor dreper dere meg hverandre? Det alle med veldig... fire bare storme Agnete mens hun er ute og jakter. Ole Wall, Nelly, Murdox og Stina Talling stormer Prebz og Dennis sin kamp mens de er og jakter. Alle bare stormer hverandre der. Sara Høydahl mottekke førstehjelpskit fra en sponsor. Sandra Toen utforsker arenaen. Hun driver liksom og kartlegger hvor hun skal slå til neste gang, sant? Og Randulle hører at Heine Berntsen og Mine Jakobsen snakker. Veldig interessant dagen. Veldig interessant. To kanonskudd kan bli hørt i avstanden. De fallende er Amalie Olsen og Dennis Vareide. Hvil i fred. Ok, proceed! Natt 1. Erik Sæther skriker etter hjelp. Alle som kommer til å komme og drepe han. Carina Talling besvimer fra utslitelse. Hva er det du drev med, Carina? What the? Ole Johannes får også sånn first aid kit. Ok, Sandra Toen tråkker med et uheld på en landmina. Oh no! Sandra! RIP! F in the chat, boys! Randulle... Randulle overtaler Herman Dahl til å... Kødla! Kødla! Greit, rass, kosa! Okay. Wow! Isabel Eriksen dør av dysentery... Vent litt, jeg tror jeg vet hva det er, men... Jeg vet ikke helt om jeg vil vite det, da. Tobias Måland, Heine Berntsen og Ole Wold synger gladelig i lag. Wow. Wow. Damn. Wow. My boys. Prebz og Dennis setter opp en camp for natten. Kamp. Sara Høydahl får noe eksplosive fra en sponsor. Nelly får ei øks fra en sponsor. Stina Talling klatrer opp i et tre for å sove. Smart. Bob Kåre og Agnete helder hende på Bob Kåre. Dette begynner å bli romantisk, Tobias. Ja. Det er ikke bra. Dette er Twilight Love Story. Bedre, faktisk. Ja. Martine Lunde passer på Tobias sine sår. Takk skal du ha, Martine. Romantisk! Skal jeg være Tobias Våland eller Tobias? For nå er jeg liksom begge. Ja, sånn da. Thea tenker på å vinne. Hun bare tenker på det da. Så... Det hjelper ikke så mye, Thea. Murdox får medical supplies fra en sponsor. Mina Jakobsen tenker også på å vinne, så de må nok tenke hardere. NRK 4. etasje prøver å starte et bål, men det klarer ikke. Det er så rart, for det er veldig mange, og likevel så suger deg mest. Dag 2. Good morning. Ole Wold tvinger Stine Talling til å drepe Bob Kåre eller Carina Talling. Hun nekter å drepe noen, så Ole Wold dreper Stina. Bob Kåre is still alive. Bob Kåre, Stina redder deg nettopp, ok? Du må takke henne. Hun offrer livet sitt for deg. LOL. Damn, Ole Wold er kald. Mine Jakobsen og Herman Dahl jakter etter andre deltakere. Tobias må nå drepe Ole Johannes mens han søver. Oh nei, hva har jeg blitt? Murdox får eksplosive fra en sponsor. Damn, han får mye fra sponsorer. Herregud, heldig. Han driver bare med spons. Erik Sæther får eksplosive fra en sponsor. Damn, alle disse får sponsorer. Thea prøver å klatre et tre, men han detter og dør. Det er faen min av beste. Natt i før så tenkte du på å vinne, og så klatrer. Og så klatrer du og dør. Nå dør jeg jo faktisk på etter. Agnetes slår 4. etasje i en fight, men hun redder livet deres. Eller hun sparte livet deres. Tobias får medical supplies fra en sponsor. What? Det går ikke an. Martine Lunde jakter etter andre deltakere. Sara Høydahl leter etter vattenkilde. Det er ikke så dumt faktisk, for det kan hende med er en sund. Heine Berntsen søker etter V. Nelly oppdager ei hula. Wow. Det er sikkert fint å ha. Oh, Randulle går i bakholdsangrep på Prebz og Dennis og dreper deg. Damn. Ingen har vært sånn face to face enda. Alle bare drept hverandre bak ryggen, liksom. Ja. Proceed. 6 kanonskott kan bli hørt i avstanden. Rediger deg inn. Sandra Toen, Isabel Eriksen, Stina Talling, Ole Johannes, Thea og Prebz og Dennis.
Ett minutt stillhet. Jeg kunne, man har ikke tid til det. Proceed! Natt 2. Sara Høydahl møste... Overblikk over hvor hun er. Ja. Heine Benson slår Murdochs i en fight, men han sparer livet hans. Ok, snilt, snilt. Herman Dahl dreper Mikko Jakobsen, mens hun prøver å springe. Ok. Tobias Molland ser et bål, men han gjemmer seg fortsatt. You know, big brain in here. Agnetes mottar eksplosive fra en sponsor. Randulle prøver å starte et bål, men han klarer ikke det. Han suger. Tobias ber Erik Sæther om å drepe han. Og Erik Sæther drepte meg. Bruh. Det. Ole Vold ødelegger Nelly sitt utstyr mens hun søver. Men sant, det er da jeg ikke skjønner. Hvorfor ødelegger de tingene sine mens hun liksom... Ja, kan de bare drepe henne i stedet for? De spiller spill. Martine Lunde, fjerde etasje og Bob Kåre sløper. Søver på skift. Ok. Begynner det å bli en allianse her, eller Bob Kåre? Han ditcha meg, det var derfor jeg dødde. Ja. Han svikter oss alle. Karina Talling prøver å starte et bål, men klarer ikke. Ikke skjer at ingen YouTuber klarer å starte et bål. Ok, proceed. Dag 3. Sara Høydahl leiter etter andre deltakere. Tobias Molland ber Bob Kåre om å drepe han, men Bob Kåre nekter og lar Tobias Molland leve. Hva søren? Bob Kåre is my man. Han vet at jeg kan bli litt galen innimellom, men han passer på meg. Jeg liker han passer ikke på meg. Ok, nå kommer det en rekke med folk her. Ole Vold, Heine Berntsen og Martine Lunde dreper Karine Talling, fjerde etasje, og Herman Dahl. Holy frick! Oh my god. Ok. Randulle, Agnetes, Murdochs og Erik Sæther stormer Nelly i sin camp mens hun er ute og jakter. Jeg synes synd på Nelly. Ja. Alt sammen har liksom blitt tatt fra henne allerede. Damn. Life's hard. Yes. Proceed! 5 kanonskott kan bli hørt i avstanden. Nina Jakobsen, Tobias, Karina Talling, NRK 4. etasje og Herman Dahl. Og vi går videre. Ingen bryr seg, kom an. Ok, natt 3. Murdochs griner seg i søvn. Det er lov å grine innimellom Murdochs, det går fint. Randulle og Bob Kåre kjemper mot Sara Høydahl og Ole Vold. Sara Høydahl og Ole Vold overlever. Ok? Betyr at alle de overlevde? Sikkert. I guess. Agnetes setter av en bomba som dreper Nelly, Tobias Molland, Erik Sæther og Martine Lunde. Det er altså bomber du fikk til spons. Agnetes! Holy fuck! Oh my god. Og Heine Berntsen prøver å fikse infeksjonen sin. Ja, sånn skjer. Proceed. Du fist. Oh, what the fuck? Oh, ok. Så nå er senteret blitt gjenoppstokket med mat, utstyr og våpen. Det var det. Og Ole Vold bestemmer seg for å ikke gå til måltidet. Sara Høydahl bestemmer seg for å ikke gå til festmåltidet. Heine Benson kaster en kniv inn i Agnetes bryst. Holy f***! Ut av ingen plass så kommer Heine Benson bare... Og Murdochs bestemmer seg for å ikke gå til måltidet. Er det ingen som skal ha... utstyr? Det er liksom fra familiene der, så vet du, det er skikkelig rart. Mm. Stupid. Proceed. Oi. Dag 4. Heine Berntsen jager Sara Høydahl. Heine Berntsen har blitt litt sånn drapmaskinen. Ja. Kan han vinne, kanskje? Murdochs, han fisker. Du må gjøre det også innimellom, ikke sant? Ole, han søker etter en vattenskilde. Jeg tror det er litt sent å gjøre det etter 4 dager, men ok, sure. Proceed. Arena event. Oh nei. Flamme spres gjennom hele arenaen. Heine Berntsen overlever. Sara Høydahl og Murdochs misslykkes å finne en trygg plass og bli kvelt av røyken. Au, flammeball. Jeg har ikke treffet Ole og drepet han. Betyr det at... Ok, vent, to sek. 10 kanonskott. 10 kanonskott kan bli hørt i avsanden. Randulle. Bob Kåre. Nelly. Tobias Molland, Erik Sæther, Martine Lunde, Agnetes, Sara Høydahl, Murdochs og Ole Vold. Holy fuck, alle er døde. Vinneren er Heine Berntsen fra distrikt 8! Gratulerer Heine, du er herav den sterkeste YouTuberen av alle. Og jeg synes vi bør utnevne deg til kongen av YouTube-Norge fra nå av.
Da snudde plutselig døde alle, liksom. Ja. Heine Manson drepte 4 av folk, det ganske mange. Men, hallo. Bra. Ole Wald drepte 6 stykk. Her hele historien. Så da, hvordan videoen? Dette var faktisk veldig morsomt. Det ganske enkelt å lage det content også, når du har lastet opp alle bildene og sånt. Når det gjort, så det enkelt. Ja. Så hvis jeg vil teste dette ut selv, så legger jeg en link i beskrivelsen som du kan sjekke ut. Og ellers, takk for at du så på. Snakkes i neste video. Family out.